Såpass, ja. Oi. Jeg har noe til deg. Hvor faen ble den da? Er det den? Nei, det er min. Den, der. Det er sikkert dritt, men den så litt dritt ut. Ja, det var det. Ja, jeg regner med det. Blir penger av det da. Nei, jeg skal ikke se på den da. Sånn, ja. Return to Sanctuary, ja, det blir... Ok. Skal jeg fast travel over dit? Ja. Ja, vi vet jo fortsatt ikke hvor det der side mission er, så... Ja, det er sant. Jeg håpet vi skulle få sånn weapon-slott greier, så fikk vi i stedet for noen nøkkel til den våpen, og det... I spillet så er jo det 1000 ganger bedre, men jeg vil gjerne ha 4 våpen på en gang. Ja, jeg vil det selv. Boy. Claptrap! Holy crap, I've heard so much about you! Wait, what? You took on the bully monks, and Captain Flint, and the stairs? I make Maya tell me about it all the time! So you want to hear stories about how cool I am? Yeah? Have you come to the right place? Come, if you're ja, får putte deg en revolveren også i banken, da. Nei, slipper jeg feil vei, da. Nei, så løpet jeg på feil rom, da. Skibam-ba-bom-ba-bom. Se om Iridium har vi nå. 76, ja. Ja, det er rart. Du hørte det du også, ja. Ja. Åh, vent litt. Kanskje den er bra. Ja. Men jeg finner sikkert noe bedre senere, så jeg gidder ikke å bruke penger på det. Fy fader, nå er det dyrt, det der oppgraderingen her, altså. De der ammo-greiene? Ja. Jeg har 27.000 på å oppgradere sniper-greiene, hva faen er det? Nå har jeg bare 3,8, hva faen? Banken er det ikke noe vits å oppgradere. Loot er det ikke noe vits å oppgradere. This is one of the best SDUs money can buy. So get to buying it. Good to go. Good to go. You. Det er feil vei, ikke sant? Jeg vet ikke, vi skal at... jeg tror det har gått feil vei. Nei, herregud, jeg må opp en etasje også, ja. Her, ja. Holding this makes my skin tingle. That and... I ate one of Marcus's discount burritos. In case you were wondering, this isn't a complete vault key. Why the original split key is not anyone? Yes, but the vault key on Pandora required 3 pieces. Still, it's a start. You should return to Lilith. I'm sure she and Maya have a lot of catching up to do, or whatever it is people with social lives do. No, thank you. Give me a sterile room full of surgical equipment any day. Å, herregud. Oi, nei, å! Ser du, kan man hoppe over her? Der, ja. Hva mener du, en siren apprentice? Jeg kan ikke forklare det right now, Lilith, men hun kommer til å være en siren en dag. Vi skal snakke om det senere. Hva opp, killer? Faen, jeg har noe så jævlig vild på en drit der, altså. Det tar en ass-kicker og en ass-kicker. Åh, jeg må ned en etasje, stemmer det. One fragment down, two more to go. So
What is this all about, Lilith? Våpen? Han er her. Jeg skulle bare ha skuddet. How did they find out about it now? I'm not sure. The Calypso seem to know more about the vaults than any of us. Even Tanner. They knew about the vault map. Prøver du å komme til skudd da? Ja, litt grann. Jeg fant det, endelig. Herregud. Oi, det var dyrt. Jeg har ikke råd. Jeg brukte på alle pengene mine. Ja, det er dyrt å oppgradere nå, så jeg... Og så bare er han fyren her i lufta, da. Hva faen, jævla kleint! Det er liksom vi snakket med hverandre, men det skjedde jo ikke noe. Nei, for jeg tror jeg plukket opp et oppdrag i mellomtida, så avbrøt de, tror jeg. Ja, men da, jeg sto her liksom, han bare sto der og herjet med armen og sånn. Men jeg sa ikke noe, bare... Lilith sier han er en av oss, men jeg kan ikke trusse en mann med en mustasje. Det er bare science. Ja, det er veldig spesielt å se med Bart, for å si det sånn. Så, de tattooene. Vil du snakke om det? Honestly, no. Not much to say. Gotcha. Well, I should probably get settled in. Good to be back on Sanctuary. Hey, Sanctuary. Altså, jeg skjønner ikke det der, ass. Åssen... Promethea. Hva stod du at vi sk... Wait, det er feg. Hadde vi ikke et oppdrag her, da? Jeg prøver å gå på... For det står level 30. På det oppdraget, og det skal jo være her, bare at... Jeg finner ikke ut hvor det er. Å, jeg kunne sortere by region! Å, herregud, Meriden Metroplex skal det være, ja. Det var det du fant ut av i stedet, så der er jo total... ...dårlig informasjon til deg. Men det er vel kanskje i enden der, det er jo et sted vi ikke har vært. Det ser ut som et litt sånn boss-sted. Jeg lurer på om det er der, ass. Boss-sted? Hva er det da? Vet du, nei, hva faen er det nå? Skal vi gå og utforske der? Jeg lurer på det. Ok. Er det ikke det der en fast travel? Ja, det er bare den ene der. Sånn! Jeg har trua på at vi finner ut av det her. Jeg lurer på det, altså. Men det er jo rart at ikke det har poppet opp på mappet hvor det er, da. For det skal jo egentlig det. Helvete høyt! Ja, men ja. It's vault o'clock, baby! Meet me at, Hæ? Launchpad 7. Launchpad 7. Nå så bytte han mission pushet, da. Ja. Det var på samme sted, tydeligvis. Ja. Slutt, jeg prøver å bytte tilbake igjen. Vi ser jo oppdraget nå, da. Ja. Jeg ser hvor vi skal. Ja, nå dukker det kanskje opp. Ja. Asj, jeg kjørte i bæsj. Oi, det er oppdrag her også. SMG-en her er bra, da. Det er ikke det, vet du. Oh, shit. Master your weapon.
Oj, jävlar, jag flippar inte. Det gick bra. Oh, jävlar. Han miste armen. Åh, så stille da. Jævlig, de skliktaklingene dine er effektive, altså. Skyter de med haglene hvis jeg skal bli. Åja, ok. Skulle jeg si, jeg skulle til å foreslå at du burde bli med på en fotballag eller noe. Amerikansk fotball, altså. Men SMG'en sugde noe jævlig forresten. Hva gjorde du? Ja. Legendary SMG, altså bare da, sykt dritt. Det er kjedelig, altså. Ja. Vil du prøve den, eller? Se om du vil ha den? Ja. Jeg venter til vi kommer til neste, hvertfall. Ja. Jeg kastet den frem, og den bare mistet den i. Jeg regner med det kanskje da var en portal vi var nødt til å gå gjennom for å komme til en kill av Volt. Han har... Ja, jævlig rart at du ikke... Nei, sorry. Han har et eget... Ser du det oppe i hjørnet der? Ja. Et eget skilt. Oi. Now there's plenty of reasons a woman might enter a battle royale to the death. Cash, fame, and money. Ja, ikke sant? But betting kill a vault? That's no prize. Er det sånn, vi skal bare overleve i en svær kamp, sånn en gang inn? Jeg lurer på det. Pull the trigger if you catch my drift. And we will. Soon enough. Kom igjen da, åpne døra. Crossing. Åja, sorry. Måtte å trykke spaken. Hva faen skjer? Der ja, Atle. Nå har du fanklubb. Ja. Ja, jeg hadde klappet hvis jeg kunne. Ja. Hva er du da? Besides, I want to draw it out. Let my circuits charge a little bit before we connect. Whoa, my wires are tingling. I'm not supposed to play favorites, but I feel electricity in the air. Du burde kose deg på deg. Hva driver du med? Nei. Welcome to Who Wants to Play a Bazillionaire! The rules are simple. Each contestant has a token. Whoever gets four tokens first wins a single serving of yours truly. I'm talking sex! Ser du de folkene som står oppå der, eller? Alright, Voltes! Let the games begin! I want to reload the weapon. Er det Vosh de snakker om? Det er vanlig banditt-fyrer oppå der da, det er litt gøy. Det var jævlig den bråka når du bruker... Oi! Det er Bruiser, bare han har ikke på seg sånn ting. Det blir kult. Ja, den sutter litt av den SMG'en. Nei, den sutter blir jævlig, ass. Men altså, det her er en konkurranse for hvem som kan ha 6 man kilovolt. Som jeg har forstått. Jeg håper du vinner. Nei, jeg håper du vinner. Nei, takk. Nei, jeg tror vi slåss for Moxie, så det er henne vi prøver å vinne for. Vi dreper den fyren da, så kan du vinne i stedet. Oi, jævlig. Au. Ja, det var det jeg trodde. Se da, det er 11 som løper i bakgrunnen da. Au. Whoever wins the contest is gonna get some post-coital ice cream. Guess Killavolt's favorite flavor. Go on, takk, stå stille. Shocky Road! Sikker opp og se hva som skjer her, hvis jeg greier. Nice. Jeg har skjøyt opp i lufta hvis du splasher han. Ja, det var jævla kødd, ja. Er det noen knapper ditt her også? Ja, det er det. Kan jeg snipe herfra, eller? Jeg tror ikke jeg kan se de folka. Faen, vi skal langt ut i der, ja.
Oi, her er det pips. Move! Oi, de har vært sammen før, ja. Hvem er det du ikke har vært sammen, du lurer på? Klapp, klapp. Ja, det er sant. Nei, det vet vi ikke da. Det er sant. Oi! Du har satt inn i beina når du skjøkker. Du flyr så jævlig. Ja, for da er vel ikke Ellie og... Ellie og Scooter er sønnen og datteren til Moxie, er det ikke det? Jeg tror det. Det er vel rart. Det er jævlig rart. Hva skjer nå da? Det ble jo plutselig jævlig mange... Ja. Oi, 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 ja. Her var det Claptrap til Ellie. Oi. Åh, oh, fuck off. Jeg fryser. She thinks I'm an Atlas soldier, but I'm not. If you help me, I'll make it worth your while. Seriously. Shit, what the fuck? It's down in the subway tunnels. Åh, herregud, hvor mange roboter var her. Du har det ikke lenge. Jeg var med en gang, liksom. Jeg har ikke noe som bor på veien, altså. Det er tydeligvis. Hvordan bommer jeg når de bare går? Hva som skjer? Jeg treffer de ikke! Au. Det er jo vondt. Og der er det mange folk som stod her, ja. Kom igjen da på Elvis. Fok dem opp. Maxi's crew is on the hunt for one of our contestants. Looks like we've got a death match on our hands. Er det du som fighter mot noen? Nei, ikke noen. Hæ. Er jeg på vei mot noen, liksom? Sikkert. Fuck er det en... Oi, dæven. Oi, au. Da var det en bass. Here they come. Au. Ja, det er en eller annen du som kommer ned i konteineret. Jævlig rocket launcher du har. Du er død. Oh shit. Oi! Wow! Det er noen du som sitter fast her, tror jeg. Og der er du! Holy fuck! Ble jeg plukket opp noe her ute? Ja, det skulle jeg. Ja, sorry, jeg skulle hente noe.